Den tredje hovedtypen binding elektronparbinding, og den finner man som regel mellom ikke-metaller. Så hvis vi har to atomer, eller flere atomer, som ikke-metaller, så vil det som regel oppstå elektronparbinding. Det enkleste eksempelet når hydrogen reagerer med seg selv. Hydrogen har et proton og et elektron som surrer rundt kjernen. Når to sånne slår seg sammen, så får man et hydrogenmolekyl, der bærekjernene deler på et elektronpar, sånn at elektronene surrer rundt begge atomkjernene. Det oppstår da en sterk binding på grunn av at elektronene surrer rundt begge, og den bindingen kalles elektronparbinding. Men elektronparbindinger trenger ikke bare å være en binding der det brukes ett elektronpar. Det kan også brukes to eller tre elektronpar for å få til bindingen. Og et eksempel på det at du bruker to elektronpar, har du når to oksygenatomer slår seg sammen og blir til et oksygenmolekyl. Oksygen, som har atom nummer 8, har hatt to elektroner i første skall og seks elektroner i andre skall. For å få fylt opp det andre skallet, så må oksygen ha åtte elektroner, og på en eller annen måte da, så må det da få to elektroner til. Her ser du to oksygenatomer som skal til å slå seg sammen. Her nede har de slått seg sammen, og det har de gjort ved å dele på to elektronpar, altså ikke bare på ett. Hvis man teller i ytterskallet til det atomet som står til venstre her, så vil man finne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 elektroner. Og det samme vil gjelde for det andre oksygenatomet her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Altså de fire som står her på grensen mellom de to, det er delte elektroner. To par med elektroner som deles mellom de to atomene. Man får da et molekyl, og den typen binding man får, en elektronparbinding, men den kalles for en dobbeltbinding. Og grunnen til at den kalles for en dobbeltbinding, det er at det brukes to elektronpar i stedet for ett. Så det vi så her oppe på hydrogen, det var da også en elektronparbinding, men den bindingen kalles for en enkeltbinding, for det brukes bare ett elektronpar. Elektronparbindingen oppstår som regel mellom atomer som trekker like mye på elektroner. Og det er grunnen til at den ofte blir kalt for kovalent binding. Fordi vi har atomer som inngår i denne bindingen, som trekker omtrent på, like mye på elektroner. I boka så er det nevnt at elektronparbinding brukes av en del stoffer i periodesystemet. Den binder sammen to og to atomer, lager et molekyl, og det molekylet gjør at det stoffet ofte forekommer i gassform. Og de grunnstoffene det er snakk om, det er hydrogen, nitrogen, oksygen, fluor og klor. Vi har sett på hydrogen og oksygen tidligere, så vi skal se litt nærmere på de tre andre her. Fluor og klor lager molekyler og slår sammen to atomer og deler på et elektronpar. Da får begge de to stoffene 8 elektroner i ytterskallet. Nitrogen slår sammen to atomer ved å dele på tre elektronpar, og da får vi nitrogengass. Det finnes kjempemolekyler som bruker elektronparbinding.
Karbon et stoff som brukes til mye rart, og det lager ofte store molekyler ved å bruke elektronparbindinger. Det kan koble seg sammen med andre karbonatomer, og også med hydrogen og oksygen og en del andre stoffer, til å lage sammensatte stoffer med varierende størrelse, fra ganske små til veldig, veldig store. Og en helt egen grein av kjemien dreier seg om kun kjemien til karbon, og den kalles for organisk kjemi. Men karbonatomene kan også binde seg bare til andre karbonatomer og lage kjempemolekyler. Og de to mest kjente eksemplene er diamant og grafitt. Vi kan først se på diamant her. I en diamant så er karbonatomene bundet sammen med elektronparbindinger i alle fire retninger. Så et karbonatom er bundet sammen med fire andre karbonatomer med elektronparbindinger i hver sin retning. Så vi får en pyramidestruktur der et karbonatom står i midten. Går man over til neste karbonatom, så står den også i sentrum av en ny pyramide. Sånn her fortsetter strukturen gjennom hele stoffet. Og det gjør at stoffet blir veldig sterkt, og også at det ikke leder strøm, for det finnes ikke frie elektroner her. Så diamant er det sterkeste stoffet vi kjenner til. Det brukes til smykker, og det brukes til å bore i fjell, eller også i tenner. Det andre stoffet som bare består av karbon, er grafitt. Jeg trodde kanskje at i blyanten din så var det bly, men det finnes ikke bly i det svarte som inne i blyanten din. I stedet så har man brukt grafitt blandet med litt leire for at du skal kunne skrive med blyant. Og grunnen til at det går an, det er at det karbonet som inne i grafitten i blyanten din, det bygd opp på en helt annen måte enn oppbygningen i en diamant, som man ser her. Karbonatomene binder seg sammen. Et karbonatom binder seg til tre andre karbonatomer i nærheten. På den måten så får man svære flater med karbonatomer som står ved siden av hverandre. Så får man da lag på lag med sånne flater med karbonatomer, med svake bindinger mellom hvert lag. Og det er de svake bindingene mellom hvert lag som gjør at det går an å skrive med en blyant, for da vil da lagene løsne etter hvert som du skriver. Men alle elektronene er ikke inne i bindinger i grafitt, og dermed så er det mulig å lede strøm gjennom grafitt, men det går ikke an å gjøre med diamant. Det som er felles for begge de her stoffene er at de er bygd opp av bare karbon. De bruker sterke elektronparbindinger for å binde sammen stoffet. Så hvis du skal smelte de her stoffene, så trenger du nesten like mye varme, uansett om det diamant eller grafitt. Og det da to eksempler på kjempemolekyler som kan formes bare med elektronparbindinger.